Og er vi tilbake, gutter og piker og alt innimellom og alt utenfor. Vi er Bergen Ofte Bibliotek, og i dag her på første timen av så skal vi se på Anarchy Online, en god bit fra begynnelsen av 2000-tallet. Dette er en av de nominerte til bibliotekenes spillpris. Der er det jo 8 nominerte som de beste norske spillene som har vært så langt. Som da blitt nominert av en jury. Og vi da i spilltime, eller vi da i prosjektgruppen for bibliotekets spillpris, ser nå gjennom disse her via våre første timene av videoer for å se hva våre inntrykk er av disse spillene her i løpet av en time. Jeg er heldigvis ikke alene her i dag. Jeg har med meg Henriette. Nei, det har jeg ikke. Hæ? Det er mye navn å gå gjennom. Jeg har med meg Helene. God dag, Helene. Har du vurdert å endre navnet ditt vekk fra H? Nei, det er ditt problem, ikke mitt. Ja, det er helt rett. Jeg går med meg Lene. Har du vurdert å begynne navnet med H? Nei. Nei? Navnendring generelt er ikke noe du ser for deg? At det er verdifull for deg? Nei, ikke fornavn. Nei. Men mens vi snakker om navn, sånne spill som dette her, er navn ofte et stort problem for meg. For det man alltid skal begynne med er at man skal velge et navn. Ja. Nå har heldigvis dette MMORPG her en sånn tilfeldig foreslå navnfunksjon. Så forhåpentligvis slipper vi å sitte her nå i 3 timer i løpet av en timers episode og se på at jeg skal velge navn. Men vi må lage karakteren først, og så må vi finne navnene som passer til karakteren. Ja, da, det er ofte... I et MMORPG så er det ofte en karakter som du spiller, blir en karakter du kommer til å... Hvis du liker å spille, så klart, så er det en karakter du kommer til å bruke hundrevis av timer på, og du kommer til å... folk vil kjenne deg som den karakteren når de interagerer deg. Et MMORPG, for dere som ikke kjenner sjangen, er jo et massive multiplayer online role-playing game. Det er vel det sjangen typisk sett var kjent som, selv om det så klart har kommet mutasjoner siden. Men i praksis betyr det at du lever igjen i en persistent online-verden, og du så klart jakter på monstre og blir sterkere sammen med andre spillere. Og da er det så klart din avatar, din karakter i spillet som de interagerer med, og den vil de referere til ved ditt navn, så hvis du kaller deg Lasse, sånn som jeg ville kalt meg, så vil ikke kjenne deg som Lasse. Men vi er jo i en fantasiverden, da er ikke Lasse tøft nok, så da må vi finne på noe annet. Men vi får se hva alternativer vi har her. I Anarchy Online, som er et online-spill suttet til framtiden, jeg er ikke så veldig sikker på settingen, så er det vel... obviously the Morningstar's transfer station geosynchronous orbit around Rubika. Ja. Følger du ikke med? vi får med oss introen denne gangen, for jeg er faktisk ikke kjent med bakhistorien i Anarchy Online. Jeg er kun løst kjent med snakk om spillet. Ja, kommer det en tortilla-chip inn i mikrobølgen. Oven. dette her er jo virkelig sci-fi. Continuing to DNA construction area. Du ser jo at de virkelig har tatt inspirasjon fra både 2001 og Romeduset, og fra Frontier Elite og den type, den serien med sånn sci-fi-spill fra 90-tallet. Mm. Så her har vi alternativene. Vanlig menneske, blå alien lettkledd, cyberperson med metall, eller svær. Ja. Skal vi se. Står litt direct descendants of homo sapiens. Det høres utrolig kjedd ut. Fast and agile. De er tøffe. Disse her er veldig engstige, tror jeg. Og han her er stor og sterk. Eller, jeg sier han, men her står det i en genderless breed, så om det er en gutt eller en pike eller noe helt annet, det er rett og slett kjønnsløst. Ja. Men jeg synes at disse her, disse appellerer ut for i dag. vi går for han. Eller er dere uenige? Nei. Hadde dere noen preferanser? Han ser ut som en inntørket liten... Men jeg synes vi skal ha han. Okay. Jeg føler meg som han i dag. Ja. Her har vi også mange muligheter til å... Oi, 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 Lasse! mange muligheter til... Ja, jeg får litt sånn Nine Inch Nails, eller litt Slipknot-estetikk-vibber fra disse her, altså. Nå kommer jeg selvfølgelig ikke på hvilken... Men jeg minner meg om... Det er en sånn sci-fi-film hvor det er litt sånn type... Det minner meg litt om Event Horizon. Jeg vet ikke om dere har sett den skrek, sånn sci-fi-skrekfilm. Ja, kanskje er den. Ja, for der er det i hvert fall noen sånne svarte hull-teleporteringer som ikke går helt som planlagt. Og da er det noen som ender opp sånn litt uheldig der. Hatt. Hallo. Det var flott hatt. Og det ser minner meg litt om det. Dette er åpenbart ikke mors beste barn...
Så de har sikkert... Vi tar han, han ser ut som en gringo. Ja. Det går fint. Men jeg tror disse hodene er sånn som mor din tror du kommer til å bli hvis du tar en tatuering. Altså, jeg kan ikke si alle det, men det er nok noe sånn i tida. Kan vi velge hvor høy vi skal være? Jeg tenker vi må ha en realistisk høyde. Jeg er her i det! Og så kroppsbygning. De ser allerede rimelig slanke ut disse her, da. Nei, jeg tenker at det er noen gunslinger som spiser mye biff. Det har vi. Jeg lurer på om gunslinger er en klasse vi kan ta. For her har du alle du kan velge mellom, alle forskjellige klassene du kan være. Hva synes dere hører spennende ut der? Altså, jeg vet ikke, det er bare litt sånn å gå fra engineer, soldier til doctor, bureaucrat. Metafysicist, altså... Burde ikke det heller være på et universitet et eller annet sted? Jeg synes han ser ut som en martial artist, for han har hatt. When it comes to dishing out raw combat... Ja, for alle disse her har jo forskjellige roller og spiller med forskjellige egenskaper i spillet. Nå vet vi så klart vi jo veldig lite om dette spillet her, så hva klassene faktisk, hvordan de fungerer, vet vi ikke. Men jeg er enig, han ligner på en martial artist. Skal vi se. De er enkle å spille, det er også absolutt fordel. Her står jo det vanskelighetsgraden. Så skulle det være en metafysist, mediet er vanskelig. En trader, veldig vanskelig. Er det noe som er super high? Super high. Bare interessen min i dette spillet. Ja. Nei, oi, hun var tøff. Ja, vi holder oss til den enkle martial artisten, tenker jeg. Så vi får se hvordan det funker. Her har vi oss. Vi ser jo ut... Vi ser jo ut som, ikke mors beste barn, men vi er nok en dreven martial artist. Det ser vi jo på hatten. Så nå er det viktigste, hva skal vi kalle oss? Og da tar vi tilfeldig navn. Han er veldig, veldig hypet. Han er klar til å begynne eventyret. Ja, tydeligvis. Istin, ser han ut som en Istin? Nei. Selynst? Hey, finger guns. Reshawan? Ja, det her, ved mindre man har Anette. Han ser ikke helt ut som Anette, altså. Men du vet jo ikke hva som er navnekonvensjonene i fremtiden. Jeg føler at de fleste navnene er litt feminine. Kanskje de foretrekker feminine. Barley? Pounder. Godi. Yellow. Her kan man sitte hele dagen og se etter navn. Han så litt... Kan vi kalle han Don Quixote? Sånn under en spill så er det en begrensning på hvor mange som kan ha samme navn. Du må ha et unikt navn. Men skriv det med sånn Don. Prøv det sånn? Ja. Dick! Ja. Don Quixote. The martial artist. Down the mage. Er klar. In space. For Rubika. MMORPG'er er jo åpne spill som gjerne ikke... styrer deg veldig mye hva du skal gjøre. Altså, det er jo begrensninger i spillet på hva du har muligheter til å gjøre. Men du er egentlig fritt til å gå til verden og forsøke det du vil. På eldre MMORPG'er så er jo generelt sett bare det å overvinne motstandere, få erfaring fra å overvinne dem og samle loot, gull og utstyr fra dem. Det er liksom hele spillet. Og så nå har du på et eller annet tidspunkt maksnivå, og da åpner de største utfordringene seg i forhold til store motstandere som det krever mange grupper med spillere for å kunne slå ned. Om det er sånn NRK Online fungerer, vet jeg ikke. Om det går an å spindle det alene, vet jeg ikke. Så det blir hva vi finner ut av i dag. Kan du spørre i chatten hvor Mancrick's wife er? Det kan jeg gjøre. Nå er jeg jo i Hello, where can I find Mancrick's wife? Ja, for alle sånne online-spill er jo sosiale spill, og nå snakker jeg i chatten og spør om noen vet hvor Mancrick's wife er. For dere som er in the know, så forstår jo dere denne referansen og synes det er kjempemorsomt. Dere kan sitte sikkert hjemme og klaske dere på låret. Men for dere som ikke kjenner denne referansen, så er jo det en referanse til World of Warcraft, som også er et MMORPG, da så klart har betydelig nyere dato. Der da, hvis du spiller på Horde-siden, som så klart er den korrekte siden å spille på, sier han som spilte Alliance i veldig mange år, der er det da et quest der du skal lete etter en person som heter Mancrick's wife, eller eventuelt du skal lete etter en ikon til en person som heter Mancrick. Og det er veldig mange som sliter med å finne noen, for du må løpe ganske langt vekk fra hvor du tror du skal. Og da er det mange som stiller deg spørsmålet der. Så den referansen sikkert mange som koser seg over. Uansett, nå er vi inne i spillet. Her er det menyer. Dette spillet kom jo ut i 2003, tror du noe sånt.
Men siden dette er jo fremdeles 2001. Aktivt. 2001, ok. Siden den tid så har jo det vært fått litt sånn utvikling fra og til. Nå har jeg ikke følt med så veldig godt, så jeg skal ikke påstå at jeg vet hvordan det utviklings... hvordan det har gått over tid. Men siden det fremdeles aktivt, så har det gjort en del endringer, spesielt på finansieringsdelen. Føl var jo dette her et abonnementsspill som man måtte betale en månedlig abonnement for å kunne spille. Nå er det gratis å spille det, men de har jo lagt inn mange sånne mikrotransaksjoner som gjør at spillet fremdeles kan drives ved at folk bruker penger på det på en annen måte. Og det er jo fordi, altså, hvordan man betaler for spill har jo endret seg de siste 20 årene. Nå er jo det lavere terskel for mikrotransaksjoner enn det var for abonnementstjenester. Og om man liker eller ikke liker det, det er jo en diskusjon for seg selv. Det er i hvert fall sånn det. Her kan vi kjøpe ting med det jeg antar er premiumpenger. Ekte penger. Så du bruker ekte penger på nettsiden til Funcom eller NRK Online, eller de som drifter dette spillet. Og så får du sikkert sånne her, hva enda der er, så du kan bruke. Det er et vanlig konsept, men det er ikke noe som vi skal legge oss inn i, for vi skal spille helt gratis. Vi skal ikke bry oss om noe av dette. Vi bare trykker på krysset, og ser hva som står her. Vi er ikke subscribed members, dette har ikke noe for oss å si. Det er også igjen en sånn ting som du får. Subscribed members, det ser jeg for meg, er sånn at de har en sånn abonnementstjeneste som er betalt fremdeles. Men vi er jo en gratis bruker, og vi har ingen av disse her fordelene. Vi må spille spillet fra barbakke. Oi! Vi fikk en beskjed. Dette er da tutorial. Vi har allerede... Og vi kan sende beskjeder. Du kan også sende direkte beskjeder. Og... jeg kan chatte. Kult. Her er det meny. Man kan snakke, så jeg kan skrive slash hello. Bobetta. Do you know where I can find my drinks? V er da et ofte koden for Whisper. Jeg skal se om den funker. Yep. Ja. Hey bro. No. Men det ser ut som Whispers i denne området bare en dialog som funker i veldig, veldig, veldig kort område. Så det var ikke et tell sånn som går direkte til person. For jeg kan også da skrive slash tell. Stakkars person som heter på Bobetta. For dette er en person som jeg ikke kjenner, som jeg nå bruker som demonstreringsplattform. Så det er jo, hvis denne personen kommer tilbake til PC-en og ser at jeg snakker til den, så vil den sikkert lure hvorfor. Send en sånn fin melding, sånn, håper du har en veldig fin dag. Sånn med smilefjes? Ja. Åh, nei. De er offline, men de står der likevel. Men det betyr at neste gang de logger på, så får de beskjed om at vi, Don Quixote, har sagt til de, hope you have a great day, smiley face. Denne chatten er jo det vanlige fra MMORPG in Neon Days. Det brukes sikkert da fremdeles, der det ikke blir brukt voice chat. Og det er jo basert så klart på MUDs og den type ikke-grafiske rollespill fra før MMORPG-tiden. Så det er jo litt historie der, men det er i hvert fall sånn kommunikasjonssystem fungerer. Det er også en combat-log her som forteller oss hva som skjer. Får du bare ikke slåss? Men vi får kanskje se på dette hvert. Her er den store verden. For øyeblikket vet vi ikke noe som helst. Det er noen roboter som snurrer rundt der. Det ser ikke ut som de funker, så kanskje vi kan banke dem. Da trykker jeg på det for å velge dem. Bang! Og Q er vanligvis den knappen man bruker på å slåss. Og da kan vi ikke slåss. Oi. Wow. Jeg banket den. Du banket brødristeren. På to slag. Han fikk en sverd! Et shiny sword! Hvorfor fikk... ok, dette her er sånn som skjer hjemme på G. Det er ikke rare ting. Jeg fant et shiny sword. Ja, da tar vi. Ok. Jeg er forundret, men det har skjedd. Jeg har noen spørsmål, men... okay. Er det fra deg selv eller fra spillesverden? You know what? Let's just see what happens. Jeg tror Rombein har tatt med seg et sverd når han har vasket. Og så er det derfor han ikke klarer å vaske lenger, fordi han har hatt et sverd. Her er tingene våre. Vi har noe som gir oss helse og nano. Kan det for noe? Vi har noe som gir oss helse og nano. Vi har et belte. Kan du ta på deg beltet? Hva står det her? Jeg forstår ingenting av dette her. Nei, jeg har ikke nok computer religion. Jeg er ikke flink til å bruke datamaskiner. Dette kan også være en metakommentar. Vi har kanskje nok om spillet til å bruke den. Vi har polarized specs. De kan vi ta på oss. Hvordan ser vi ut? Yeah! Matrix reloaded. Så tøff vi er. Hva tar vi her? En
Survival Pack, de gir oss mer maks helse og maks mana. Er det for alltid? Jeg antar at nano og mana. Nei, det... Huh. Jeg vet ikke hva dette er for noe. Det er et program, et C-program, hva enn det betyr. Jeg antar at det er en type spellcasting-greier. Her har vi en bue som vi har begynt med. Vi har en stokk som vi har begynt med. Og vi har en slåssedings som vi har. Iron Fist. Og vi har dessert. Jeg tenker at stokken er det vi bør ha. Fordi vi er en martial artist. Mm. Eller skal vi ha den her? Jeg tror vi er begge to. Oi! Det går an å spille et spill i første persons synsvinkel. Men da får vi ikke se hvor kul det er. Nei, vi må jo sette pris på... Jeg liker den autentiske magen. Denne her... Den kan jeg kjenne meg igjen i. Jeg liker veldig godt at den har på noe som virkelig fremhever ribbeina. Og som bare inn i magen. Ja, ja, ja. Jeg føler, her, jeg føler meg allerede representert denne karakteren her. Altså, så jeg er godt fornøyd. Like selvtilliten. Ja, det har han. Han har jo slått en robot og funnet et spennende våpen. Jeg tenker at vi er klar til å utforske verden. Her er det jo store fly og greier og greier. Var noen med et spørsmål send bak deg? Ja, det var det jeg tenkte om. Kanskje det er en person jeg kan snakke med. Shift og klikk. Her står det da. Level 15. Trying to kill this alone will almost certain result in your death. Er det da jeg har... Fikk jeg vite hvor sterk han er? Åh, oh, ok. Det er jo greit å vite. Hvis jeg holder skiftet inn og trykker på noe, så fikk jeg vite hvor farlig det er. You might be able to kill this. Might. Ja, kanskje. Det er jo et veldig viktig system å ha. Det er et konsystem der du evaluerer motstanderen din sin styrke, for ellers er det veldig, veldig vanskelig å vite. Nå har jo nyere MMORPG gjerne fargekoder som forteller deg hvor sterke ting er i forhold til deg, basert på ditt nivå og deres nivå. Men dette spillet her, der er det jo bare at det er ingen fargetekst. Da må du heller bruke et konsystem, da du trykker på ting, så forteller jeg cirka hvor sterk det er. Det er spennende, synes jeg. Skjer det noe hvis jeg trykker her? Nei. Dette er vel bare informasjonen at jeg kan gjøre. Ja. Kan du snakke, kan jeg snakke med deg? Ja. Hi, I'm Rex. Nice moves, I'm impressed. It's not easy hiding in a cargo ship. Say, how did you do it? I don't really feel like telling you any of my secrets. If you'll excuse me, I need to go now. Kan vi være litt snurt? Eller kan vi være veldig snurt? Ha det. Bye. Oh, you have it all figured out, don't you? I bet you forgot that you need an ID to access the Antar ICC. Er vi på den internasjonale romstasjonen? You know, I ride through the same way as you just did. Whoa! Jeg kan si fra til GMA hvis jeg har problemer. Okay. Avbryte my flow. Oi, han kan skaffe meg fake ID. Skal vi lyge til han? Prøv å bløffe. Ja, hvem sa at jeg ikke hadde ID? Ja, jeg ser ikke ut som jeg ID-løs her. Åh, han så gjennom spøkeløgn var med en gang. Nå ser jeg jo for meg at dette her er en tutorial-situasjon. Og de fleste av mange RPG'er har jo ikke... Altså, der skal alle... du skal ikke kunne låse deg ut fra fremgang. Så hvis dette her var liksom en skill-check der jeg kunne forsøke å bløffe han, så ville ikke det ha en permanent effekt på the outcome of the situation. Det er i hvert fall det jeg forventer. Men det vet jeg ikke. Ok, han ser gjerne bløffen vår, så vi må ta og sjekke. They are old, stupid and broken. I need to terminate. Han vil at jeg skal ødelegge boksene. Ok, så jeg tar og rydder for deg. Og jeg har fått en mission. Kontroll 4. Oh, det er missionene mine. De sparer vi her oppe sånn at jeg vet at de eksisterer. Vi må drepe 5 roboter. Klarer vi det? Her er det masse informasjon om dette her. Dette er sånn dere kan lese begge noen hvis dere har tenkt å sette dere inn i hvordan spillet fungerer. Vi klarer oss uten kontroll, for vi er veldig overmodige. Og med vi mener jeg meg. Ja, han vil at vi skal banke noen roboter. Og så er han oppgitt av oss. Vi har allerede banket en roboter, det burde jo vi fått kredit for, men kanskje ikke. Ok, du, it's you and me. Så langt virker det som kampsystemet bare at du trykker på en knapp, og så setter det seg i gang en auto-attack-mode.
Du var ikke så veldig flink på denne staven. Nei, jeg gjorde ikke. Åh, like før jeg døde. 4 helse igjen. Skummelt. Kanskje du skal ta vekk staven? Ja, jeg var flinkere uten stokken. Ja, det var mye bedre med bare hendene. Ancient looking lamp relay. Ok. Gi meg den. Ja, nei, kanskje jeg skal ta av meg stokken at den ikke var så lur å bruke. Hvordan gjør jeg det? Det er noen karaktergreier. Ja, her til venstre er noen menyer. Skal vi se. Skills. Her kan jeg er flink til. Åh, jeg har masse poeng. Stopp. Her kan jeg faktisk bestemme hva jeg skal bli flink til. Jeg tenker vi følger hva spillet foreslår. Og da sier han at dette her er deg for. Og da... det er jeg enig med. Jeg stoler på det. Jeg har masse poeng igjen. Jeg vet ikke hvorfor de er ikke blitt brukt. Ja, det er fordi jeg allerede har levelet og brukt det jeg kan. Ok, greit. Jeg skal ikke legge meg opp i det. Skal vi se. Er det noe som sier hva jeg har på meg? Ja, inventory som du nettopp har. Nei, det tror jeg kunne vise denne. Åja, oh, ok. Og så har du den nederste. Where? Ja, her er hva jeg går med. Oi, jeg har puttet mission-dingsen i veien. Den evige kampen med UI-bokser. Right hand. Ja, her har jeg stokken min. Kan jeg fjerne den på en enkel måte? Sånn. Da vil jeg bokse med folk i stedet på. Men jeg har fått litt helse tilbake. Kan jeg sitte meg ned? Ja. Kanskje jeg blir raskere og friske hvis jeg sitter. Men det jeg også så i sted er at vi hadde jo noen greier i inventoryet som sa at det skulle gi oss helse tilbake. Så da tror jeg vi bruker det i stedet for. Hva er sterkest her? Det gir meg 30 healing. Dette gir meg 200 healing. Hvor mye helse har vi mistet? Jeg tror vi bruker den der. Jeg må jo trykke på meg selv. Fantastisk. Og så er det en 40 sekunder nedkjøling på meg. Da er jeg klar for neste kamp. Du, skal vi slåss? Hei, ups. Kontrollen er litt wanky, fordi her venstre lar deg velge synsvinkel, men han holder seg låst der, og det føles litt rart. Mens høyre bare snur deg. Jeg elsker at man springer bak. Ja, dette her er da før man begynte før vi begynte å motion capture bevegelser, så 3D-animasjonene er imponerende for sin tidsalder. Slåss, slåss, slåss. Ja, Der var jeg jo griseflink. Ja. Selv om jeg ikke fikk noen greier, så fikk jeg litt penger, så jeg fikk 5 credits fra like. Eller fra Åtsle. Sikkert noe som har blitt støvsuget. Ja. Jeg bør ikke nemlig funksjon hvis jeg klarer å støvsuge ting, da. Nei, du, kom hit. Du. Kjai! Jeg føler at dette har virkelig fanget martial arts-følelsen. Oi, en rustning! Og en annen person som spiller dette spillet. Oi. Jeg tror ikke jeg er sterk nok til å bruke den. Her står det at jeg må ha strength from 8 and agility from 8, og det tror jeg ikke jeg har. Vi kan prøve å bruke den. Nei. Det er ikke fortsatt å bruke den. Du har ikke forstått noe. Det er bra. Nå kan du kanskje... Har du drept 5? Jeg tror ikke jeg har drept 5. Nei, jeg tror du mangler hvertfall 1. Ja, du... mangler 1. Stod det i den nye? Det står i chatten. One more, ja. Starting attack. Fail. Skal du ha angrepp lært? Der, ja. Hei! Hadde vi hatt kamera nå, så hadde du sett at jeg lente meg bakover og tok armene triumfant opp i luften. Vi har klart noe. You got a mission. Ja, vi klarte mission. Nå er vel målet at vi skal åpne en boks. Open the cargo box. The waypoint is shown as a white dot on the map. Har vi et kart? Tidligvis. Skal vi se, hvor er kartet? Åh, ok.
Det er veldig mange white dots på mappet, så det hjelper meg egentlig ikke. Kanskje den som er mer som et kryss? Ja, det er det jeg også lurer av. Det er derfor jeg løper bort og vidt. Er det her? Den her? Ja! Og der kom det en fungerende robot ut igjen. Å, de virker. De er helt annerledes. Så flinke vi er. Da kan vi snakke med Rex igjen. Jeg føler at den musikken den kan bli litt slitsom over tid. Tror du det? Det er som denne Witcher-lyden. Hun er damen som hyler til deg. Ja, hun, ja, ja, ja. Og det er jo litt morsomt da. How did it go? Goodbye. Gi meg fake ID. Kom igjen. Jeg kan se hvorfor du ikke har så mye venner. Og han har bluffet oss! Kan jeg slå han? husker du den beskjeden du fikk når du gjorde skiftet? At han mest sannsynligvis ville ta livet av meg? Mm. Ja, for han er nivå 15. Men det betyr at når vi blir nivå 15, så må vi tilbake hit. Vi må huske disse tingene her. For det er jo også en gøy ting i MMORPG som spilt EverQuest. Er at ja, det finnes mange NPC-er i byer og så videre, så du også kan ta livet av. Du får ikke nødvendigvis alltid så mye gevinster eller XP for å gjøre det, men du kan gjøre det. Så hvis noen irriterer deg av disse her NPC-ene, så går det an å hevne seg. De er ikke immune. They can bleed. Så klart, i EverQuest spesielt så er det et veldig stort faction-system, som betyr at de monstrene eller de motstanderne du tar livet av vil påvirke hvordan andre folk i verden vil se på deg. Så hvis du tar og går inn i dvergehovedstaden og begynner å ta livet av vaktene deres, så vil du ha problemer med å være i dvergehovedstaden senere. Du vil kanskje også ha problemer med å være i byene til deres allierte. Men motstanderen deres vil være kjempeglad i deg. Dette er gjerne greit å vite før du begynner å hjelpe kompisene dine å ta livet av dvergevakter. I hvert fall hvis du vanligvis hører til i byer som alliert med dvergene. Du håper om vi klarer å finne en annen zone enn denne zonen? Ja, vi kan ta og se på verdenskartet. Det er et verdenskart. Skal se hvor... Oi! Det var veldig komplekst. Det var hele galak... Ja. Oi, det er jo kjempesvært. Hvor er vi? Vi er sikkert her, antar jeg. Jeg gjetter at vi er der, men jeg vet jo ikke. Dette er vel sikkert å hele spillverden, antar jeg. Ja da, vi skal uansett ikke bruke veldig mye tid på å studere det kartet der. Det kan dere gjøre på egen tid. Dette spillet er jo gratis. Det dere kan gjøre er å legge det til i biblioteket dere på Steam. Og laste det ned. Og når dere da launcher det første gangen, så kan du skrive inn kontonavn. Og siden du ikke har en konto, ber dere bare lage en gratis konto etterpå. Mer skal det ikke til, altså. Så det er superenkelt å komme i gang med dette. Og siden det er et gratis spill, i alle fall å prøve det, vil aldri koste penger. Hvor mye det blir nødvendig med det som man kan betale for senere spillet, det vet jeg ikke. Så det kan ikke jeg komme med noen lovnader. Men hvis dere ser det, synes dette ser spennende ut, og det er noe dere vil prøve, så går det an. Det er mulig. Dere har mulighet. Og det er jo en levende del av spillhistorien man har foran seg, da. Oi. Der er han snakket om. Shift pluss klikk. Oi, han kan også kverke meg. Jeg får snakke om han i stedet for. Jeg tenker vi går rett på sak. Oi, brenner noe. A little smirk. Ja, for det brenner overalt. For en ting som er verdt å si om Anarchy Online er jo at det er det første sci-fi MMO-et. Ja. Før Anarchy Online så var det hovedsakelig fantasy, om ikke bare fantasy. Ja, nå har jo jeg allerede nevnt EverQuest, som klart var det store, største MMO-RPG-hittet som kom i 1999. Og før det var det jo også Ultima Online. Men de var jo også begge to fantasy-basert, ja. Og MUDs, Multi-User Dungeons, som var kun tekst-basert, var i hovedsak også fantasy-basert, fokusert rundt D&D-troper og D&D-systemer, som også er fantasy-relatert. Men dette her er jo fullstendig sci-fi. Og så har det jo kommet flere sci-fi-spill i ettertid. Så klart er det vel
det islandske hva heter det igjen, romskipsspillet. Det er vel et veldig populært islandsk spill der man romskippilot. Beklager, jeg føler meg som en noob når jeg helt får jernteppet på denne måten, for det er jo et veldig levende og et veldig, veldig populært spill fremdeles. Og det kommer nok til å falle i hodet på meg når det ikke aktuelt mener. Men dere som vet, dere vet hva jeg snakker om. Dere andre får google. Ja, dere får google hvis dere ikke vet det. Men ja, dette her følger jo ganske konvensjonelle modeller så langt fra EverQuest, hvordan det fungerer. Men allerede nå at det er sånn åpenbare quests, sånn som vi har nå her i begynnelsen av spillet, er jo en dramatisk quality of life-forbedring som EverQuest ikke hadde. Det kan jo være noe som har vært lagt inn i ettertid, men det kan også være noe som har vært med fra originalt sett. For dette her var jo kommet ut i 2001, så det hadde jo en del mulighet til å utvikle sjangeren forbi det EverQuest gjorde originalt sett. Det var jo først og klart når World of Warcraft kom i 2004-2005 en sånn der utropstegn for å markere at det var noen som ville at du skulle hjelpe dem og sånne ting, at det ble standard. Og den da fargeindikatoren som forteller hvor sterke motstanderne er. World of Warcraft har gjort veldig mye for veldig mange nyvinninger som har blitt standardisert innenfor mer mobile i verden. Men dette var jo før den tiden. Men allikevel at det er sånne systemer er jo spennende. Jeg vet ikke om de originale er herifra, men det er uansett ikke viktig akkurat nå. Det viktigste for oss som spiller det akkurat nå er jo at de eksisterer, og at de hjelper med å bli kjent med spillet. For ellers vil du bare bli kastet rett inn i spillverden, og så skulle du da, ja, hva kan man gjøre? Hvordan funker knappene? Hvorfor jeg dø? Og det er jo gjerne opplevelsen til mange i EverQuest, skal jeg si. Han vil at jeg skal gjøre noe med Elen, jeg leste ikke teksten skikkelig. Vi får se hva som skjer. Vi skal slå ut Elen. Hva? Left click to compact fire suppressant container in your inventory to lift up, then left click yes. Ok, så vi er nødt til å trykke på her, og så trykker vi på den, og så trykker vi på den. Jeg klarte det, Markus. Er ikke du fornøyd da? Han ser fornøyd ut. Wow! Hey, you did a pretty good job out there! Thanks. Goodbye! Og så bare gi han den tingen. Da må vi trykke her. Så gjør vi sånn, så gjør vi den. Jeg kan gi han penger også, men det har ikke jeg tenkt å gjøre. Oi, jeg tok en salto her da. Du vet at du kan trykke do not show this tip again. Disable tips, tenker jeg at vi gjør. Eventuelt. Ser dere her nede i menyen, her står det New level 2. Det var sikkert derfor han tok en liten salto. Fordi han gikk opp nivået. Level saltoen. Yes. Han ga meg en generic nanotransmitter. Det høres ut som noe helt annet. Pretty standard equipment for well almost everything. Bla, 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 bla. Dette er sikkert veldig viktig. Vi har ikke tid. Gå og snakke med Flint Novak i Junkyarden. Goodbye. Bye. Nå er vi level 2, så det betyr at vi fremdeles sikkert ikke har noen sjanse med. Mot han. Ja, nei, han er fortsatt level 15. Det er sikkert ikke noen sjanse på han heller. Det er noe. Jeg vet ikke, han var veldig imponert at du tok ut en brann. Så han virker som han har ganske lave. Det ser ut som han skjegner litt, og så jeg vet ikke helt om. Lave standarder. Ja, nei, han er sikkert en hyggelig mann. Jeg skal ikke kritisere han. Oi, der er den dingsen vi fikk. Og her er det jo masse informasjon, så hvis du leser på det, så får du sikkert et større innblikk i hvordan spillverden fungerer, i hvordan fiksjonen fungerer. But who got time for that, ass? Vi er her for å trykke på knapper. Den legitime opplevelsen, så klart, i denne typen spill, er at man bruker mye tid på å sette seg inn i systemene. Og det kan for mange være både frustrerende og noe som gjør at du ikke har lyst til å spille spillet. Og at du bare lar være. Fordi det er mye å sette seg inn i. Man må lære det på en eller annen måte. Men det kan kanskje være noe som er gøy, liksom, at hvis du sitter ned med en gruppe med venner, dere er på voice chat, dere lærer å oppleve å spille sammen. Og lære av hverandre, så kan det kanskje være en gøy fellesaktivitet. Dette er jo et MMORPG, det er jo laget for å spille sammen med andre spillere. Nå har jo ikke vi kommet til flere spillere innhold enda, så jeg vet jo ikke hvordan det fungerer. Men jeg ser jo for meg at etter hvert som har kommet ut i spillet, så vil jo det være større forventninger til at dette er noe man tar tak i sammen med andre. Skal se, hva er målet vårt nok? Tok du Flint Novak? Er det deg? Nei, han er junkie. Oi, hvorfor slåss du mot... Vet vi hvor junkie er den? Nei. Kanskje der nede, for der er det litt. Så kanskje ned trappen? Oi, du kan hoppe! Oi, oi, oi. Skal vi se hva som skjer hvis jeg hopper ned denne kanten her. Ser ut som han danser. Kanskje det? Oi, det var et godt poeng! Det er ofte danseanimasjoner jeg må oppgir.
Ingen Fortnite-dans i dag. Til og med EverQuest var det en dans. Funcom, jeg tror vi bør snakke med dere. Du må være level 10 for å danse. Det kan jo være. Jeg tror det. Her var det i hvert fall en usynlig vegg, så de har ikke lyst til å gå på utenfor kanten. Det er jo litt sympatisk av de. Og jeg ser at jeg mistet all den stamina min, så jeg antar at jeg gikk på... Nei, experience. Ok. Åja, så dette her er helsen, og dette er experiencen din, og dette er manaen din. I get it. Kan vi komme ned her? Ja, litt skatt. Er det en løpeknapp? Nei. Kan jeg slåss med de cleaning robotene? Bør jeg slåss med de cleaning robotene? Ja. You can probably kill this by yourself. Haha! Haha! Yeah! Fikk masse XP for deg. Og robot junk. Battered low-tech sleeves. Jeg er ikke sterk nok til å bruke dem, men jeg tar. Give me all the things. For det er det spillet handler om. Take all the things. Yep. Kill all the dudes and take all the things. Det er sånn jeg spiller Skyrim i hvert fall. Oi, oi, se hvilken kun noen som er. Oi, hva er dette for noe? Rustning jeg ikke kan bruke, takk. Det går sikkert an å selge det til noen som vil ha sånt. Sikkert. Kjai! Uppercut. En hook. Jeg vet ikke hva det er av. En liten bitch. Ja, det er det det heter i fagfolket, fagspråket. Ja, du også. Du er i min vei. Ja! Oi, du lyster rett spørsmål. Oi, jeg er bare statist. Sånn jeg ikke kunne bruke, og en sånn som bare junk. Flott, fantastisk. Er det deg, kanskje? Flint. Yay! Hva er det han har for noe? Skjønt han ikke. Hvordan ser han ut? Grå. Jeg tror han er en sånn som oss. Nei, han var en av de der de som er sånn kjøpte. Det er ved siden av. Ja, ja, de der ninjaene. It's amazing how much trash finds itself on this planet. Hei, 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 hei! Oh, ja, ok, du snakket ikke om meg. I get it, I get it. Jeg er Donkey Shot. Nobody talks to me as a junkyard guy, unless they need something very specific. Jeg føler at han har litt sånn der underdagen, ikke underdagen, men sånn der... Ja, og så må han ta seg en deep breath. Men jeg må si, altså, tidligere i dag, dette her, vi har jo strømmet flere ting til første timen av i dag. Og vi strømmet da også den lengste reisen. Første timen av den lengste reisen, og av Funcom. Jeg føler at den lengste reisen, det kom jo ut 2 år før dette her, men der var dialogen mye mer snappy, sånn at... Men så er det så klart at det er jo helt forskjellige typer sjanger med spill. Det er helt andre forventninger til spillet. For her er jo spillet igjen den store verden. Man skal gå rundt og kunne utforske, man skal kunne bølle med monster. Det er jo det som er det viktige her. Ikke at det er folk man skal snakke med. Det er ikke dialogen som er det viktige i dette spillet her. Men her gir jo du stemme til dialogen, så her kan du gjøre en så snappy som du bare vil. Si. Nobody talks to me, the junkyard guy, unless they need something very specific. And usually something done off the record. Funny how often these requests have been made recently. Og så videre og videre. Så der kan du ha din egen gøy, spesielt hvis du sitter på voice chat med dine venner. I alle fall, vi snakker videre om han her, så jeg kan vel, bla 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 bla. Ja da, vi finner denne bio-analyzing-greien hans. Skal vi se hva questet sier. Du skulle drepe roboter. Oi, det har vi allerede begynt med. Nei, in the junkyard, det har vi kanskje ikke begynt med. Altså, de får hver minste lille ting av et quest til å høres episk ut da. Ja. Med den... Wow, du snakker med en person i dag. Du. Oh, jeg tror det er cleaning robots som skal banke, altså. Ja. Jeg regner med det. Oi. Frenzy. Freeny. Frenny. Bye. Oi, han vinker. Er det en cockroach? Wow. Han kommer til meg. Jeg slåss med han. Stopp! Stopp! Kan vi tråkke på han? Spill er kun så gøy som du klarer å gjøre det selv. True. Gøy! Det er bommet. Haha! Ta et spark langt over hovedet ditt. Take it. Bang! Så bokser jeg ut i luften, og så dør du. Hei! For masse experience i disse her også.
Jeg har tullet med kamera. Det tar nok litt tid å bli vant med hvordan spillet fungerer. Sånn er det med alle spill. I alle fall hvis de er litt eldre, da er det ofte ikke så veldig intuitive. Oi! You feel the core of your being shift as the source makes room for a divine presence. Slim thick has reached enlightenment. Det er bra for slim thick. Det er noen andre som spiller da, tydeligvis. Ja, som har kalt karakteren sin slim thick. Som om jeg regner med det. De nådde et eller annet mål i spillet, vil jeg tro. De har og det er jo gøy. Nirvana. Ja, det er litt gøy med sånne spill, men at han gjerne får annonseringer hvis det skjer noe spennende. Sånn som i dette tilfellet om at slim thick har nådd nirvana. Kan det bety? Nå er det spanet til ny ved siden av deg. Oi, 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 oi. Det er ikke rart det med bankene, så de kommer med en gang. Gøy! Kommer ut til løse luften. Nå må jeg passe på helsen med deg. Jeg ser at jeg nærmer meg. Oi, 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 han fikk et saft i kreftet mitt. Det er ikke rart når du sparker en meter over. Altså, det er jeg som er martial artisten her nok på sluttet. Hvordan kommer jeg inn dit? Du gjør gjennom en vegg. Seriøst? Ja. Jeg tror ikke egentlig du skal være her. Funcom, det er kanskje noen ting dere har lyst til å se på. Du gikk gjennom den lille sprekken, selv om det egentlig ikke er plass til deg. Ja, der. Det er fordi jeg har spist nok burger. Oh, bom et. Haha, traff. Oh. Og så. Hva er det for noe? Noe jeg ikke kan bruke, hei. Shorts. Ja, det er kanskje like greit. Det er snart et helt antrekk. Hva er dette for noe? En garbage flea. Åh, en flere sverd. Jeg har det allerede. Hva er dette for noe? Det var en stor flue. Det er mine. Det er den mine går på. Skjer ingenting i hvert fall, så det får være. Vil denne drepe meg? Det er bare sånn man lærer, da. Jeg har jo noen greier, forresten. Iron fist. Kanskje det er et skill man kan bruke. Jeg lurer på om det er abilities der oppe dere gjør. Hvor sterk er det så her? Prøv å trykke på den, så jeg ikke ser. Jeg er martial artist. Hvorfor ikke bruker den? Det er sånn en effekt. Den allerede er i effekt. Oi, nå kommer jeg til å dø. Fremtiden er et hardt og brutalt sted. Nå får vi den ekte mambo. Åja, ok. Du bare satte her. Nå er vi tilbake med på beta. Ja. For i noen MMO-er så må du jo liksom tilbake til like ditt som spøkelse. Ja. Sånn er det jo i, som vi snakket om World of Warcraft tidligere, der ligger like ditt igjen, og så må du løpe som spøkelse. I EverQuest, der er ofte det som skjer, eller det som tradisjonelt sett skjedde, var at liket ditt ligger igjen der du døde, du har masse del experience, og at utstyret ditt lå på liket. Så du blir sendt naken tilbake til der du var bunnet, ditt hjemsted, og så måtte du da klare å komme deg tilbake til der du døde. Det var akkurat Minecraft. Som i virkeligheten. Akkurat som i virkeligheten. Ja, det er kanskje også litt sånn som i Minecraft, som du sier. Ja, det er i hvert fall min erfaring med det. Minecraft, du kommer tilbake til sengen din. Ja. Jeg mener noen har vært og ødelagt sengen din. Ja. Kom til en creeper inn i leiligheten din, for eksempel. Nå tror jeg ikke vi har mistet noe, så jeg tror han er... Enten så har de endret det, altså at man har masse ting før, eller så er det bare sånn at dette spillet er snilt når det kommer til døra, du bare mister XP eller noe. Men nå er vi så tidlig at de kanskje ikke gir oss noen straff. Ja, men det er jo... Altså, min eneste erfaring med MMO er Final Fantasy. Ja, 14, tenker jeg. 14. Ja. Så der skjer det ikke noe sånt. Nei. Der blir du... Salto! Det var level opp salto. Mm. Nei, for der blir du liggende i så mange sekunder, så kan companions komme og få deg opp igjen. Ja. Men hvis tiden går ut, så blir det vel spawnet til nærmeste trygge sted eller noe sånt. Jeg klarte ikke å få det jeg skulle. Det ble en fantastisk fanfare. Nå skal det nevnes at vanligvis ville det vært bakgrunnsmusikk i dette spillet her også, men vi slo den av, fordi det gikk ikke an å regulere lydnivået på musikken. Det var for ja eller nei. Det var for episk. Ja, for episk.
Så vi måtte rett og slett begrense det litt. Og bare se for deg hvor episk den lyden er hver gang du snakker med en person, og så bare gang det med sånn 100, og så var det konstant. Men nå kom jeg nettopp på, vi har jo levelet, og vi har jo masse greier vi kan bruke, så vi kan jo bare gjøre sånn. Skal vi kanskje prøve å få nok til å bruke det utstyret vi har funnet? Se om vi ser annerledes ut. Da trenger vi minimum 8 styrke og 8 agility. Så la oss forsøke det. Skal vi se, abilities. Styrke, 8, agility, 8. Og så kan resten være tilfeldig. Oi, de vil ha mye mer enn det. Ok, greit. Jeg er enig. Fint det. Skal vi se om vi kan bruke det nye kule, tøffe utstyret. Hei! Ohoho, sjekk den! Håper resten er like tøft. Ja. Ta på shortsen. Yes! Men vi har også en annen her. Det er bedre. Nei, det var female. Så den er selvfølgelig da bare... Ja. Men ta på den. Ha på denne. Den var fin. Ja, den statement. Og så er det jo strategisk. Ja, la oss gå videre. Og så bare venene på låret hans, det ser ut som har hatt et uheld, for det ser ut som renner. Han er litt av et strutt også, da. Ja, jeg tror med det, så tror jeg teamet vår er faktisk... Dette her er utvilsomt et spill som bringer mye glede, uansett hvordan du spiller det. Uintendert eller ikke. Kan du bare vise han, liksom, kan du bare springe med han mens vi tar outro? Ja, nei, nå er vi er nok på enden av NQ Online for nå, som er Funcom sitt spill MMORPG fra 2001, som fremdeles er i gang. Det er gratis å spille for tiden. Det er også klart betalingsmuligheter, abonnementsmuligheter, men du trenger ikke å betale for å sette i gang en konto og prøve spillet. Det som dere ser, rimelig foreldret, det kommer ut i 2001, så ikke forvent et spill som kom de siste to årene. Man ser jo at det er gammelt. Mye av hvordan spillet fungerer er gammelt. Men det betyr ikke at uten charm eller uten appell, eller uansett det er uinteressant å spille. Så hvis du synes dette spillet er noe som ser spennende ut å finne ut av, eller om du har hørt om det og liksom lurer hva greiene er, så er det jo bare å gå inn på Steam og legge det til i kontoen din. Lage en konto på NQ Online sin nettsider, og så er det jo bare å spille. Så får du se hva du putter det. Men dette her har nå vært vår første time av NQ Online her på første timen av, der vi også får treffe en del av de spillene som nominerte bibliotekene spillpris. Nå tar vi også tid til denne gjen om dere tenker at vi skal spille dette videre. Hva tenker du, Elena? Har du tenker du at dette slår ut Final Fantasy 14 og at dette her er det du skal spille nå er fremover binge i helgen? Er nok dessverre ikke det. Hvordan kan du si nei? Nei, det er vanskelig. Det er hardt. Men første håper jeg sier er at jeg er mer fantasy enn sci-fi. Så det er nå en ting i det hele. Men nei, det er vanskelig valg. Ja, nei, jeg er helt enig med deg. Hva tenker du, Lena? Er du klar til å innta Rubikai og gjøre det til ditt nye hjemsted? Og så er jeg litt fristet til å lage en konto med Simon. Ja. Og bare spille det sammen og bare sånn der han er... Se om vi begge kan se sånn ut, men på forskjellige måter. Ja, for jeg tror altså spillet har mye å gi, selv om ikke nødvendigvis dere besetter dere i spillet, og spiller det time opp og time ned i årevis, sånn som man gjerne gjør med MMORPG. For det er det at man kan få mye glede ut av uintenderte ting, og så, altså, man ser jo på dette her at de har nok hatt sine tanker og synes at det var morsomt under de designet disse outfitsene. Jeg er også glad at dette her er en tidlig nybegynner-outfit, men det gir ansett mye underholdning. Mm. Og det er så klart veldig bra at mannlige karakterer kan bruke kvinnelige klær, at det ikke bare er den kjønnsdelt om at er du en kvinnelig karakter, så går du i chainmail bikini. Er du en mann, så har du full plat og du kan ikke se til et menneske. Mm. Så det i seg selv er jo også en positiv ting. Men som du sier, du vil prøve det kanskje med Simon? Ja, kanskje. Ja. Jeg tror det kunne vært en god kveldsunderholdning.
For egen del så føler jeg at jeg egentlig har fått nok av dette spillet nå. Altså. Det er litt tregt. Settingen er heller ikke det jeg foretrekker. Jeg foretrekker fantasy. Jeg har brukt veldig mange år på EverQuest. Og jeg vil jo alltid sammenligne dette med EverQuest. Både fordi at teknikken er mye det samme. Den grafiske teknikken og så videre. Og selve systemene, spillsystemene, er også veldig mye det samme. Så blir det for meg, altså, det er som en sci-fi-tematisk EverQuest uten fantasy-temaene. Som ikke for meg virker det som bringer som noe nytt. Så det har vært veldig kult å oppleve, men det er ikke noe jeg kommer til å sette meg ned med igjen, tenker jeg. Men det var dagens avgjørelse på NRK Online. Et kult spill som absolutt er verdt å oppleve. Men du får se om du blir tatt av enten den estetiske eller spillmessige basillen, eller om du tenker at det er greit at det holder med en times tid. Dette har vært første timen av. Jeg heter Lasse, hadde med meg Lene og Helene. Takk at du slog med. Henriette var ikke med, selv om jeg påstod i begynnelsen. For dere som følger med live, så kommer vi til å komme en til episode nå om en kort pause. Men for dere som setter det på VOD, så er det bare å se etter neste episode på YouTube, så snakkes vi der. Ha det bra! Ha det.